Radioresepsjonen, du taler med Torum. Nei, takk, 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 takk. Jack Mauset, statsautoritet, manager og artistformidler som slår på tråden direkte fra Hønefoss, Buskerud og Håretun, Avle. Tjobing, tjobing. Tjobing, Jack Mauset. Og et rungende tjobing til deg, altså, takk. Jeg visste ikke at man kunne være statsautorisert manager. Altså, når enmannsforetaket går på felgen, så slenger man på statsautorisert for å booste cashflowen. Det er et kjent triks i bransjen. Alright, hvordan går det med deg? Ikke det at jeg er lett la meg tråkke på tærne, fordi jeg ikke nødvendigvis har noe følelse til tærne, fordi jeg er L-A-M, lam, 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 i begge beina. Og når du spør hvordan det går, så er dessverre ikke noen referanser til hvordan det er å gå, rusle, spassere, spankle, løpe, jogge, tusle eller spurte, så hvis vi kan spare oss for gå-metaforene, så er det evig takk, nemlig Tore Vann. Ja, men det beklager jeg, Mørseth. Jeg glemte jo at du var rullestolbruker i det hele tatt. Rullestolbruker er en veldig, veldig stigmatiserende titelsagen. Jeg foretrekker helt vanlig mann. Med en bitte liten utfordring i hverdagen. Men nok om mine problemer, Torvald. Jeg beklager. Nå har feriksdagen. Tristheten inni hjertet mitt prøver vi å glemme. Det ruller over i løpet av dagen. Glem it. No problemo. Det setter vi strek over. Sjokken dere sier. Det lar vi ligge. Vi starter med blanke ark. Ok, sorry. Ikke noe stress. Jeg sitter her som en grønnsak med pust og puls. Ingenting å bry seg om. Jeg har hjemmehjelp 2 dager i uka, jeg. Så vasker vi resten med en lunke klut. Jeg har egen bopel downtown Hønefoss. Og en spesialbygd Volkswagen Caravelle fra 1996. Og numret til Hjelpemiddelsentralen som hurtigtas på mobilen. Og over 40 venner på Facebook. Så jeg lever livets kanal her. Ikke noe synd på Mauschetten. No, no, sorry, Bob. Ja, men det er jo bra, da. Det er så mega bra, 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 bra. At jeg har lyst til å tørke snør og tårer og synge nasjonalsaken. Ja, vi elsker. Neida. Forespørsel til dere gutta boys fra Kalkutta i radioresepsjonen. Ja, så utrolig spennende. Det er veldig spennende, Torban. Fangene på fortet. Vent! Ikke vær negativ en gang, Torban. Dere tre gutta på et lag. Fort på Jar, Jenny Skavlan, Daniel Frank. Og på det andre laget, Torban. Petter Sordal, Tommy Steine og to av fittene fra Paradise Hotel. Hva er det betalt dette her, da? Ja, faen. Kul. 2 sekunder, tror jeg. Blankpolerte norske kroner, Torvann. Nei, jeg tror ikke det, Jack. Ikke noe stress. 4 stjerners middag. Nei. 4 stjerners reise. Nei. Charterfeber. Nei. Wipeout. Nei. Skal vi danse? Nei. SMS-rullet på VGTV. Nei. Noe som helst på VGTV. Ingenting på VGTV. Du er en jævla hard nøtt. Ja, det har jeg ikke hørt av Erne TV Norge, eller? Nei, altså, du er en hard nøtt å knekke, Torvann. Jævla vanskelig å være manageren deres når du ikke stiller opp på noen ting, ja. Ja, men du er ikke manageren vår, Jack. Ikke noe stress, jeg ringer raske mennene, Torvann. Vi snakkes, Jack. Hei.